Hei, jeg heter Øystein, og jeg har akkurat skrevet en bok som heter Nordisk fluefiske etter laks. Nå skal vi snakke litt om fluekasting, som kanskje er den mest krevende delen av det å komme i gang med fluefiske etter laks. Fluekast etter laks, det inneholder litt flere kasttyper enn det som de fleste kjenner til. De fleste kjenner til overhodekast, som er sånn her. Det er også veldig greit å bruke når man fisker laks, men kanskje særlig med enhåndstenger. Det som imidlertid er de dominerende kastene for fluekasting etter laks, det er det som kalles for speikast. Det er denne her type kast hvor vi forankrer snøret i vannet før vi kaster. Det kastet jeg viste nå, det kalles for et enkelt speikast, og det er det klart mest vanlige og mest anvendelige kastet. Det som er litt paradoksalt, det er at det kastet også er det som er vanskeligst å lære seg. Så det finnes en del andre typer kast som også kan brukes. For eksempel dette, som er et dobbelt speikast. Det tredje kastet jeg skal vise, det er det som kalles for et sirkelspeikast, som er sånn her. Både det doble speikastet og sirkelspeikastet er faktisk lettere å lære seg enn det enkle speikastet. Disse tre kasttypene bør du som laksefisker etter hvert prøve å lære deg. Men du kan komme langt som laksefisker ved å bruke vanlig overhodekast, som er det vanlige fluekastet, for eksempel når du fisker etter ørret.